SART står for Search and Rescue Transponder. SART-en brukes for å lokalisere nødstedte i livbåt eller flåte. Den brukes altså ikke til alarmering, men for å finne nødstedte i et etablert søk. Det finnes to typer SART som benytter alternative teknologier. Det er radarsarter, som er den gamle gode, og så har vi AIS-SART, som er den nye og enda bedre. Skip mellom 300 og 500 bruttotonn skal ha en SART, mens de over 500 bruttotonn skal ha to SART-er. Radarsarten, den sender ut pulser når den blir truffet av radarsignalet fra en 3 cm radar. 3 cm, det er jo som vi husker X-band radar, frekvens størrelsesorden 9 GHz. Signalet vises på radarskjermen til skip i nærhet, altså skipet som sendte ut radarsignalet, det treffer SART-en, og så returneres det, og det får opp et ekko som ser ut som her, 12 prikker på skjermen, sånn der. De her prikkene, de gir retning, peiling rett mot den nødstedte, og SART-en befinner seg omtrent ved den nærmeste prikken, altså noe sånt. Rekkevidden til SART avhenger av hvor høyt og fritt man kan plassere den, og det er som ellers, jo høyere desto bedre. Hvis den er en meter over sjøen, så kan du regne med ca. 5 nautiske mil rekkevidde, med en masse forbehold. Når skip søker etter en radarsart, så skal radaren være satt inn på rekkevidde 6 eller 12 nautiske mil. Radarsarten, den blir utsatt på samme måte som radar for både bølge og nedbør. Er det grov sjø, så vil han forsvinne ned i bølgedalene. Er det tett nedbør, så vil det være mye støy på radarskjermen, så gjør det rekkevidden dårligere. Sarten er i utgangspunktet vedlikeholdsfri, men batteriet har en best før dato, og du kan bytte batteriet selv. Sarten skal testes månedlig mot 3 cm radar, og testene skal føres i radiodagboka. Sett rekkevidden på radaren til 6 eller 12 mil, så vrir du bryteren til test. Så skal du da få opp ringer på radarskjermen og en kontinuerlig lyd og lys ifra SART-en. Batteriet på en SART skal klare 96 timer standby og 8 timer når det er aktivert, altså blir truffen av radarsignal, sånn som det responderer på. Den skal være merket med type, produsent, serienummer, bruksanvisning, utløpsdato på batteri og ID til skipet. Vi skal se på testing her. Der vi drar den ned til test, så får vi opp sånne ringer på radarskjermen. Det er jo da typisk tenkt på at den er aktivert og at radaren mottar signaler. AIS-SART er da AIS Search and Rescue Transponder, og AIS, det er jo et fantastisk system, antikollisjonshjelpemiddel for skipsfart. Fartøy som har AIS ombord, de sender og mottar, altså de utveksler informasjon om identitet, posisjon, fart, kurs, og med utgangspunkt i det kan de beregne kollisjonsfare og mye rart, over frekvenser i VHF-bane. AIS brukes også av maritime trafikksentraler for å holde oversikt over trafikken innenfor sine ansvarsområder. Uansett, AIS-sarten den benytter AIS-teknologi og sender ut signal på de her VHF-frekvensene. Den sender ut en identitetskode, GPS-posisjon, og så et særegent rødt ikon i nødsituasjoner. Det er grønt når du tester det. Det vises på ekte skjermen eller kartplotteren hos alle båter som har AIS innenfor rekkevidde. AIS-sarten ble godkjent som GMDSS-utstyr i 2010 og vil nok gradvis erstatte radarsart. AIS-sarten den har et MMSI-nummer som begynner på 970, 972 eller 974. Den har altså ikke samme MMSI-nummer som eget fartøy. Den har bedre rekkevidde enn radarsarten. Du kan gå ut ifra at den har en rekkevidde på opp til 10 nautiske mil til fartøy, mens opp til 40 nautiske mil til redningshelikopter hvis de har en høyde på 1000 fot, altså typisk sånn søkehøyde for et redningshelikopter, mens opp til 130 nautiske mil for fly, som da er 20.000 fot opp, så vesentlig lenger enn radarsarten. Skal også testes en gang i måneden. Da må man være obs på at testsekvensen til en AIS-sart, den tar lengre tid enn testsekvensen til en radarsart, for det at sarten må laste GPS-posisjonen før den kan sende ut. Batteritid ved aktivering, minimum 96 timer. Posisjonsnøyaktigheten er jo veldig god, det er jo en nøyaktig GPS-posisjon. Batteriskift ved datomerking med 5 års intervaller.
Vi ser her på en AIS hvor vi har fått opp et AIS-nummer der. Et MMSI-nummer 970 ser vi fra testing av en AIS-art. Og man kan se der hvordan symbolet ser ut på en ekte skjerm.